I Norge har vi et premiumsegment på ca. 35% av husholdningene. De er villige til å betale minst 10% mer av superfersk torsk. Det vil si torsk som de kan kjøpe ca. 2 døgn, eller innen 2 døgn, etter denne slakta. Når forbrukeren skal kjøpe ferdigpakket torsk, så er informasjon om ferskhet svært viktig. Råvarene, produksjonsdato og holdbarhetsdato bør være klart synlig for forbruker. Design og farge på pakning er med på å endre forbrukernes opplevelse av produktet. For eksempel er det slik at sort emballasje gjerne gir produktet et mer eksklusivt preg. Ekstra saltmodet klippfisk i 6 måneder gir en betydelig og klar forskjell i forbrukernes opplevelse av mildhet på smak, gul farge og saltsmak. Dette når vi sammenligner det med tradisjonell saltfisk som bare er modnet i 6 uker. Nostalgi og interesse for tradisjonsmat øker forbrukernes opplevelse av langtidsmodnet klippfisk og utvannet tørrfisk. Premiumegenskaper som modenhet, håndlaget, eksklusivitet er svært viktig når industrien skal markedsføre eksklusive produkter av klippfisk og tørrfisk.